Nej men. Nej men där var det. Härligt. Härligt. Tänk att vi har det sånt. Kan ha det sånt. Du kommer liksom inte mig akkurat som en sån julkalender liksom. För då är det ju december akkurat nu då. Ja. Jul i Skomakergata. Jul i Countryloven. Härligt. Tänk om vi kan få lov att ha det sånt. Vi viser Guds ord och grav oss ner i Guds ord. Och, tänk att man kan få grava sig ner i Guds ord. Ja. Och tegna och skriva och notera. Fantastisk. Tänk för ett liv. Härligt vi har det. Härligt frälst och löst. I Jesu namn. Fantastisk. Ja. Jesus kommer snart. Och det profetiska ord. Jesus kommer snart och de profetiska huvudnycklar. Det är mycket om det profetiska ord. Men så är det någon huvudnycklar. Det är inte något som är viktigare än det andra. I Guds ord, allt är viktigt, säger Tebba bara att en av sina undervisningar. Hvis ikke, så hade det inte stått i Guds ord. Men det är något som är mer centralt än andra. Och det är också dessa profetiska huvudnycklar. Når det gäller profetordet. Men det viktigaste av allt husk som är mitt huvudtema genom hela året som ett huvudtema. Det är Jesus. Genom det gamla testamentet och hela det nya. Är Jesus i det gamla, säger du. Från de första bladen på Bibeln är det ondliga bilder på Jesus. Det är han som är huvudorsaken, huvudnyckeln. Hovedpoenget, selvfølgelig, den jødiske historien er viktig, og profetord og masse andre ting i Gamle Testamentet, men det viktigste er Jesus. For Guds skaperverk, Bibelen, alt, hadde ikke vært for Jesus, så hadde ikke dette her eksistert på den måten det gjør. Det er Jesus som er grunnlaget for alt som skulle komme helt fra skapelsen av, og han var med. Han var med helt fra evighet av, så kom han ned fra himlen, men det er en helt annen bibeltime. Men det tar vi senere når vi har om Jesus, for det er masse bibeltimer også, på YouTube, på Facebook, på Twitter får du innlegg, men på YouTube og Facebook har du taler. Men det meste, selv om du har noen på Facebook, det meste av undervisning, andre innlegg fra Countryloven og Crazy One, det er only en Crazy One, Gata og Amkarpastoren, det får du på YouTube. Men til emnet vårt, dette er del 6, nå takker jeg med innledningen til fikentreets tegn, jødene og Israel, som er nå i del 5 og 6. Innledningen går du tilbake til 5, så får du se der, så bruker ikke jeg tid på det, men jeg leser alltid, se jeg kommer snart, min lønn er med meg, til å gi en vær igjen ettersom hans gjerning er. Salig er de som tvetter sine kjortler, så du må forrette livsens tre gjennom portene komme inn i staden. Jesus kommer snart, og den eneste måten å komme inn på er at vi tvetter våre kjortler, åndelig talt. Eneste billetten til himmelen er Jesu blod, det er Golgata. Er du frelst? Har du Jesus over ditt liv? Det kan være siste dagen. Det er to utganger, evig helvete eller evig himmel, valget er ditt. Han ønsker deg kjærlighet og fred. Da går vi inn i punktene vi har her. Så ikke tiden går ifra oss. Jeg skal lese da et innledningshilsen. Fra Hans Svartdal er jo en av mine favoritter. Han var jo min veileder gjennom 20 år. Og jeg har også masse bøker fra han og andre. Han skriver i denne boka Levende fellesskap. Så skriver han om jødene Jerusalem og Israel som følger, hør, om det profetiske ord. Helt fra menighetens første tid har ropet lydd, Maranata, Herren kommer. Mens jødenes slagord har vært neste år i Jerusalem, har den kristne menigheten sagt, Maranata. Israels hjemvendelse til sitt land, og forventningen av Jesu komme, altså i lufthimmelen, bortrykkelsen for menigheten, de hører sammen, sier Hans Svartdal her. Hør, så fortsetter han med å si,
Derfor ser vi også i Ruths bok at Noomi, jødinnen, og Ruth, som er et bilde på menigheten, det sterkeste, eller går parallelt, altså Noomi, som er et bilde på jødene, Ruth, som er et bilde på menigheten, de går parallelt fremover. Derfor er Israels hjemvendelse til sitt land det sterkeste og viktigste tegn. Det foregår også i vår tid. De siste skarer er på vei hjem. Bibelen har sagt det, profetordet. Det er også et annet tegn, det har vi ikke tid til å ta nå, på at vi er inne i endetiden, og at Jesu gjenkomst nærmer seg. Og så sier han det jeg allerede har sagt. Se på fikentreet, sier Jesus. Israels hjemvendelse i dette århundret er hovedtegnet på at vi er kommet inn i endens tid. Selv om det også er mange andre tegn. Det er som lilleviseren på en klokke. Hvis vi mangler lilleviseren, kan vi ikke vite hvilken tid det er på døgnet. Det er lilleviseren som gir klarhet i det. Israel vender hjem i dette århundret. Og dermed vet vi at vi har begynt på endetiden. De aller siste dager, lilleviseren nærmer seg 12. Hører du? Lilleviseren i Israel nærmer seg 12. For dem som ser dette, vil ett være nødvendig å gjøre seg rede til å møte Gud. Amos 4,12. Det er bruden som skal gjøre seg rede. Hans brud har gjort seg rede. Åpenbaringen 19,7. Det er også hovedbudskapet i Matteus 25,13. Matteus 25 er også en profetisk bok, ikke sant? Om endetiden, Jesu gjenkomst og profetordet, som Hans Svartdal sier. De åndelige forførende krefter sier at det er åndelige ting. At det ikke Matteus er profetisk bok. Men det stemmer ikke, det er villfarelse. Våg derfor, sier Matteus 25,13. Dere kjenner ikke dagen eller timen. Og de som var rede, gikk inn til ham i bryllupsfesten. Er du rede? Skal du være med på fest? Vi er på vei til party. Halleluja! Jesus kommer snart. Hente sine hjem. Skal du være med på party? Han kommer meget snart. Halleluja! Men her hørte vi også at Hans Svartdal også sa, en av våre kristenhøvdinger, at Israel er et av de største tegnene og hovedtegnene på Jesu gjenkomst. Så skal jeg ta 5 punkt i denne avdelingen. Ta 5 punkt i del 6. Det er mange punkt ellers også om Israel, men det er 5 hovednøkler også her om Israel. Da leser jeg fra Zakarias bok, punkt 1. Du kan gjerne slå opp med meg hvis du sitter hjemme. Så kan du også slå opp med meg. Eller så kan du jo senere stoppe opptaket også. Her jeg leser ifra. Så du kan få studere mellom det jeg leser. Zakarias 2,12, punkt 1, jødene og Israel, i disse 5 punkter jeg tar med nå i del 6 av profetnøklene. Punkt 1, Jesus og Israel er Guds øyensten. Ikke araberne og palestinske folk, Jesus elsker de også, men det er jødene og Israel. Ikke hedningene, ikke noen andre, men det er jødene og Israel. Zakarias 2,12, så leser jeg. For så sier Herren, herskarenes Gud, for sin æres skyld har han sendt meg til hedningefolkene, som plyndret dere, som plyndret jødene. Grusomt, tenk hva som skjedde under krigen. Profetordet har sagt det for flere tusen år siden, at ting nøyaktig skulle skje med jødene og Israel og med alle de andre profetiske ting. Ser du det? Er du våken? Hvis ikke det er på tide å våkne. For han har sendt meg til hedningefolkene som plyndret dere, altså hedningefolkene som plyndret jødene. For den som rører ved dere, altså ved jødene, rører ved hans øyensten. Så du som er mot Israel, du som er mot jødene, du prikker i Guds øyensten. Det er ikke jeg som sier det. Det er Guds ord som sier det. Det er Gud, Faderen selv. Vil du pirke i øyensten til Gud? Pass deg.
Var forsiktig. Jødene og Israel er Guds øyensten, punkt 1. Mye kunne vært trangt å være punkt, men vi kan ikke det. For det har vi ikke tid til. Men vi går til neste punkt. Første Mosebok. Første Mosebok. Kapittel 16. Kapittel 16. Hele det kapittelet er jo om, er om Sara og Abraham og Ismail. Ismail. Ismail er jo trellsønnen. Det var jo, de hadde jo trellkvinner utenom sin ekte hustru. Så hadde de jo trellkvinner. Og så fikk Abraham Ismail. Det er stamfolket til araberne. Nå får du en historisk leksjon nå, du som ikke kjenner til det. Ja, dette undervises nesten ikke om i dag, men det er livsviktig. Ja, jeg elsker det. Så her må dere bare ordne opp med bibeluker og bibeltimer, og så kommer Gata Amkar-pastoren med sin rullende Jesus-venn. Så tar vi masse bibeltimer. Nord, sør, øst og vest, i Jesu navn. Punkt 2. Det finnes, hør hva jeg sier nå, det finnes ikke noe palestinsk folk som har rettigheter til å eie Israel. Nei, det såkalte palestinske folk er arabere som har fått sitt land i araberlandene. Hørte du det? Det var punkt 2. Jeg gjentar det. Det finnes ikke noe såkalt palestinsk folk som har rettigheter til å eie Israel. Nei, det såkalte palestinske folk er arabere som har fått sitt land i araberlandene. Og da leser vi 1. Mosebok 16:12. Og han, nå leser vi om Ismail som er arabernes stamfar, han skal bli et villasen av et menneske. Hans hånd skal være mot alle, og alles hånd mot ham. Og han skal bo østenfor alle sine brødre. Altså her, i kapittel 16 i 1. Mosebok, har Gud Faderen selv gitt araberne som han elsker. Vi leser ut fra dette kapitlet at Ismail, han er da, blir da Israel, eller unnskyld, jødefolkets, Isak er jo jødefolkets åndelige far. Isak, nei, Abraham er jo det, men Abraham fikk jo Isak, og Isak og Ismail er søsken, halvsøsken. Altså er araberne og jødene halvsøskene. Ja, Gud elsker araberne også, men hør. Han, altså Ismail, araberne, skal bli et villasen av et menneske. Hans hånd skal være mot alle, alles hånd mot ham. Legg merke til, gå tilbake i historien, PLO, Arafat, masse ting i araberverden. De har vært mot mye av verden, og spesielt mot jødene og jødehatet. Det har Gud sagt på forhånd han, i 1. Mosebok 16:12. Ser du hvor Guds, klart Guds ord er? Og så i tillegg, hvor de skal bo. De skal bo østen for alle sine brødre. Over 95%, jeg skal vise deg etterpå som en egen avdeling senere, over 95% av Midtøsten er araberland. Og så skal de prøve å stjæle jødeland langt derifra. Så her, venner, det finnes ikke noe palestinsk, såkalt palestinsk folk. Det er nemlig arabere, ifølge 1. Mosebok 16, som har rettigheter til å eie Israel. Nei, det såkalte palestinske folk er arabere som har fått sitt land i araberlandene. Dette her er bare falskhet og medieverden som forvrenger. Dette er det såkalte palestinske folk, og at de har rettigheter til et såkalt palestinsk land, det har de ikke ifølge Guds ord. Det er jødenes land, det er jødefolket som har rett til Israels land. Det var punkt 2. Punkt 3. Punkt 3. Fjerde Mosebok. Kapittel 34 skal jeg sitere ifra. Men jeg kan ikke lese hele, for det har jeg ikke tid til. Men hele, selvfølgelig utenom disse skriftstedene, så er det masse, en drøssevis med andre skriftsteder, som jeg ikke har tid til å ta med. Men i 4. Mosebok 34, hele det kapitlet, så har jeg skrivet over Israels landegrenser. Her får du nøyaktig beskrevet hva Israel eier og skal ha ifølge Guds ord.
Det skal jeg vise deg etterpå på et kart. For det de har nå, det lille landet Israel, det ikke større enn omtrent Telemark fylke, det noe de har, hvor verden mener de har vært snille med Israel og gitt dem det landet ifølge det og det og det. Har du hørt for pjatt? Det landet Israel har nå, for det første så det selvfølgelig Israels land, men de skal ha mye mer som gudgitt. Ja, ja, nå blir jeg arrestert av EU og Stoltenberg og alle. Det kan gå til henne, så... Men det gjør ikke noe. For Guds ord sier, Israels land mye større, og det skal de få. Antageligvis, som Toralf Gilbrand sa i Gog og Magog-krigen, som ikke helt konkret om vi skal se den, eller om da bruden rykkes hjem, men i Midtøstenkrigen, en stor Midtøstenkrig, så skal Israel ta hele det bibelske landet. Og det blir mye større, jeg skal vise deg senere. 4. Mosebok, kapittel 34. Herren talte til Moses og sa, «Byd Israels barn og si til dem, når dere kommer inn i Kanans land, det også et annet bibelsk uttrykk for Israel og jødenes land, så dette det land som skal tilfalle dere som arv, Kanans land, så langt dets grenser når.» Og så leser vi, som vi ikke har tid til å se nå, det var Isak som fikk løften om landet. Det var Isak, ikke Ismail, men det var Isak som fikk arverett til landet. Ismail skulle reise til sitt land, østenfor de araberlandene. Ja, der, det de arabiske landene. Men arven, den skulle hele arven, hele landet Israel, hele landet Israel, hele byen Jerusalem, ikke bare ene delen, men hele Jerusalem, hele landet, det tilhører Israels folk. Altså punkt 3. Jødene og Israel har ikke okkupert hverken noe land eller noen by. Men både hele landet Israel og hele byen Jerusalem er gitt jødene av Gud Faderen til evig tid, så lenge denne jorden består. Og når den ruller sammen og det skapes ny himmel og jord, og vi kommer inn i tusenårsriket, skal også jødene ha en sentral plass. Og også i evigheten, i den evige himmel, skal de også ha en sentral plass. Blant annet med de 144.000, som ikke Jehovas vitne eller noen annen, men det jødene. Og tronene, 12 troner, som Israels 12 hovedhøvdinger skal sitte på. Så Israel er som en rød tråd gjennom hele Bibelen. Altså, jødene og Israel har ikke okkupert noe land og noe by. Det tilhører. Det tilhører jødene og Israel, ifølge Gud Faderen selv. Punkt 4. Ja, jeg må se på klokka, så jeg følger tida her. Punkt 4. Gud Faderen selv. Jeg må slå opp i Zakarias og lese for deg, for nå kommer vi til et herlig punkt. Og det punkt om den tredje verdenskrig. Men til og med Guds ord sier at det klar og tydelig til og med på at det skal være en tredje verdenskrig. Ja. Og hva skal skje? Det mye som skal skje på den tredje verdenskrigen. Og blant annet da skal Gud ta et oppgjør med alle landene som har gått mot Israel. Hør, punkt 4. Gud Faderen selv skal for evig, en gang for alle, ta et oppgjør med alle verdens nasjoner i den tredje og siste verdenskrig på Harmagedon. Slette i Midtøsten, der skal Jesus selv, med den frelste skare du og jeg, i sitt følge, sette sine føtter på oljeberget, og så ånder han bruker ikke våpen engang, åndepusten sin, ånder Jesus på Antikrist som person, som har tatt over styringen i hele verden i flere år, sammen med EU og styrelsen, og den falske profet og den falske kirke,
og Israel i ferd med å drepes. Her det mange kapitler og vers. Oppenbaringen, Johannes oppenbaringen 17, Johannes oppenbaringen 13. Blod til bisle på hestene. 2/3 av jødene allerede død her I Zakarias kapittel 13. Også den siste rest I ferd med å dø, men da kommer Jesus ned. Og så står det her I Zakarias 14. Hør. På den dag skal hans føtter stå på Oljeberget, som ligger like mot Jerusalem I øst. Og I Oljeberget skal revne tvert mot øst og vest, så det blir en stor dal, I det den ene halvdelen viker mot nord, og den andre halvdelen mot syd. Og dere skal fly til dalen mellom mine fjell, for dalen mellom fjellene skal nå til Asael, og dere skal fly som dere flydde for jordskjelvet I kong Ussias dager. Han taler om jødene og folket der da. Da skal Herren, min Gud, komme, og alle hellige med deg, det den frelste brud ned på Oljeberget, min Gud. Og så står det Johannes oppenbaring for Zakarias 14, kan du lese sammen med Johannes oppenbaring 19, for det det samme. Og jeg så himmelen åpnet og se en hvit hest, Han som satt på den heter Trofaste og Sandru. Han dømmer og strider med rettferdighet. Hans øyne som ildslue, på hans hode det mange kroner. Han har et navn skrevet som ingen kjenner uten han selv. Han kledd I et kledebånd som dyppet I blod. Han kalt Guds ord. Og så står det så vidunderlig. Hæren I himmelen fulgte han på hvite hester, kledd I hvitt og fint rent lin. Det du og jeg, det frelste skare. Gratis ridekurs. Vi I himmelen. Versene foran har vi akkurat feiret bryllupet. Det kom vi inn på senere I de profetiske nøklene. Og så sier han I bryllupssalen, nå skal jeg redde mitt folk. Nå skal jeg redde jødene. Halleluja. Og så farer han ned, som vi da leste I Zakarias 14. Han setter sine føtter på oljeberget. Og da står det, av hans munn går det ut et skarpt sverd, for at han det skal slå hedningene. Og han skal styre det med jernskall. Stav, han skal trede vinpersen med Guds, den allmektiges, strenges, vredesvin. Og så står det også I profeten Joel, som jeg ikke har notert meg her, men som jeg skal lese for dere. Profeten Joel, om Harmagedon sletta. Vi som har vært I Israel, vi lurer på hvordan skal det bli plass, men Når du sto på Karmel, så du hele Harmagedon sletta. Der skal EUs her komme. Kanskje også Norges, noen av Norges styrker med. For Norge har dessverre begynt å gå mot Israel og jødene. Og stemt med FN I lover som går mot Guds ord. Og så undres vi på at ondskapen og synden florerer som man gjør. Neida, det kommer inn vet du, når vi lar de Guds lover tråkke på dem. Men hør, hedningefolkene I Joel 3, hedningefolket skal våkne opp. Og dra til Josafas dal, det Harmagedon, for der vil jeg sitte og dømme alle hedningefolk fra alle kanter. Da vil jeg samle alle hedningefolk, føre dem ned I Josafas dal, og jeg vil der gå I rette med dem, for mitt folk og min arv Israels skyld, fordi de spredte dem iblant hedningene og delte mitt land. Gud roper ved, så det at EU, FN og Norge med på at velsigne at byen skal deles og landet skal deles. Det mot Guds ord. Derfor så skal Gud dømme hedningenasjonene I den tredje verdenskrig på Harmagedon. Du våken? Du klar? Dette Guds klare ord. Det ikke alt som salige og følelser, herlige følelser, men vi må likevel ta det. Det Gud. Gud bestemmer han. Uansett hva du tror eller ikke vil tro, så kommer det til å skje. Du ufrelste sjel, uansett hva du, om du ateist eller hva du, buddhist eller tro på Allah eller hva som helst, profetordet kommer til å skje. Bli frelst. Allah kan ikke redde deg, Buddha kan ikke redde deg, Muhammed kan ikke redde deg. Det bare Jesus som kan redde deg. Men ikke frykt, du som frelst. Du har ikke noe å frykte. Vi skal ikke vente på 3. verdenskrig. Vi skal ikke vente på antikrist. Vi skal vente på Jesus I skyen. Halleluja! Jesus kommer meget snart. Punkt 5. Nå skal jeg avrunde. Fikentreets tegn, jødene og Israel. Punkt 5. Det motstanden og jødehate som vokser som aldri før. Og jødehates fullendelse, hva det for å kalle det? Det Harmagedon, det vi akkurat snakket om. Da vil de utslette Israel.
Ja, utslette totalt Israel, skal de prøve å utslette. Men det går ikke det, skjønner du. Det går ikke det. Nei. Man kan ikke utslette Israel, for det er Guds folk, Guds herlige folk. Halleluja! Jødene og Israel er Guds hellige folk. Og romerbrevet for å avslutte denne delen. La oss se, klokka går, så vi må gå inn i del 7 også for å avrunde i punkt 5 når det gjelder jødene og Israel. Det blir tre deler dette om jødene og Israel. Halleluja. Det blir tre deler. Det er så herlig stoff, vet du. Fantastisk herlig stoff. Ja. Romerbrevet, som jeg har sagt, romerbrevet 9, 10 og 11 omhandler Israel. Nå blinker det her, så hvis det går bort nå, så går vi inn i del 7 etterpå. Det blunker her nå, så da bare går du inn i del 7, og så fortsetter jeg der.